I Menneskets håp, et foredrag gitt den 3. juni 1955, uttaler Hubbard: «Jeg vil gjerne ære disse store åndelige lederne fra tidligere tider. De sa noe som var mye viktigere enn «det er en åndelig side ved livet». De sa «det finnes håp». De kan komme til deg og kan fortelle deg at alt er tapt, at du er død og at du er fanget og at det ikke finnes noe håp for deg. De kan komme til deg og si dette, men det er ikke sant. Det finnes håp. Du fortsetter virkelig å leve. Dette livet er ikke alt som finnes. Det finnes et fremtidig liv der du kan gjøre det bedre, lykkes på en mer verdig måte enn du har gjort. Det er alt disse mennene sa. Det jeg forteller dere er at disse menneskene ga videre en fakkel av visdom, av informasjon, fra generasjon til generasjon. Den ble gitt videre på geografiske ruter, og en av disse geografiske rutene var Midtøsten. Og et av de menneskene som ga den videre var en mann ved navn Moses. Og igjen ble den gitt videre til en mann ved navn Kristus, og han ga den igjen videre.